Programmet presenteres av Ytterøy kylling, rene råvarer, ren nytelse. Jernia Magneten og Weber. Meny Magneten. Levangers beste ferskvaredisk. Velkommen til kort og godt grillspesial. I dag skal vi nesten grille et helt dyr. Endelig så går en traume I oppfyllelse til meg. Lars-Erik, ja. Hva det vi skal lage I dag? I dag tenkte jeg vi skulle lage sommerkoteletter. Men vi skal gjøre det på... Du snakker jo om grill... Nei, om røkte sommerkoteletter da. Ja, ja. Så hvis jeg har funnet på en rett nå, noe jeg ikke har gjort, så har jeg vel gjort det på en måte her. Men du, noen elsker det her, og noen hater sommerkoteletter. Ja. De har jo egentlig aldri vært røkt noen gang her. Men du kan fortelle meg litt om den horrible prosessen de blir laget på. Ja, det jeg tror sommerkoteletter da, så det du vet, sånn røkt svinekam. Ja. Sånn generasjon før oss, så, det var jo en sånn fin middag for dem, sånn. Ja. Jeg ikke veldig glad dere, for jeg liker den smaken. Jeg tror de tar gammel røkt svinekam og skjærer biter og selger som sommerkoteletter. Men du, hvordan blir de røkt? Ikke noe sånn at du dypper sånn kjøtten I syre, da? Røyksyre-greier. Ja, så det bare juks og bedrag, egentlig. Men har du med røyksyre nå, så du skal dyppe dere kjøtter I? Nei, skal jeg komme tilbake til etterpå. Hva tror du dem på Ytterøya sier, da? Men vi har fått tak I en fantastisk svinakke på bein fra svin på skogen. Vittig bra svinekjøttprodusent. Og jeg liker at ting på beinet, for da blir jeg enda mer sånn ekte og real stuff, da. Men jeg skjærer bare ut beinet, den kan jeg egentlig bare kaste. Og av her, så skal jeg lage, skjære noen feite koteletter. Og da... Du begynner mett på nå, så du får... Ja, jeg skal ha de gode nå, vet du. Og sommerkoteletter, sant? Det jo ytre filéen. Men her nakken. Du ser det mye mer fett her. Ja, det like en sånn som meg der. Det ganske her det tjukt, altså. Det det her også, ser jeg. Det jo det som best, ikke? Se her. Hæ? Fantastisk, da. Sånn et pars tre, tror jeg vi tar. Det godt. Men herre blir jo mange mett på. Ja, ja, ja. Dere skal ha litt sånn store, grove porsjoner, altså. Sånn. Da har vi den. Åh. Men når vi skal røyke dem her nå. Ja, det jeg spent på. Så tenkte jeg å vise deg en ny måte å gjøre på, I stedet for å bare ha dere røyksyretullet. Ja. Så skal jeg bare vente nå. Bare vent her litt, du nå. Her jeg spent på, altså. Se på dere kulinariske typen. Sånn. Så skal vi røyke med bjørk. Bjørkeskudd og bjørkeblad, sånn. For å få en sånn vanvittig kul og morsom smak. Her. Nei. Det skal røyken bli, tenkte jeg. Barn av naturen, Lars-Erik Westerdal. Ja, men tenk deg hvor mye mer ekte ting blir, sant? Inn sånn kjemisk fremstilt røyk, det funker ikke. Men på en sommerkotelett, I min verden, så må det være grillkrydder, sant? Ja, og det får vi kjøpt ferdig, vet jeg. Jo, men det liker jeg hvertfall ikke. Her kommer jeg igjen. Jeg regner med at du skal opp med her stenalderutstyret ditt. Yes, den morteren må være med her også. Her har jeg svart pepper. Litt noe hokus-pokus der. Og så har du litt brent eller bakt hvitløk. Bakt hvitløk høres veldig komplisert ut. Det bare at den ligger på grill og blitt litt bløt. Og da skal vi ta ut sånn. Den helt myk, vet du. Myk, vet du, sånn. Og den kan gå ned I gulvet når vi holder på ut. For det sånn. Her det må moses godt, da. Det, I Amerika så kaller de her for rub. En litt sånn tjukk kryddergrøt, hvis du kaller det. Det holder, det nok det. Ja, men jeg skal ha en selv, for det her mot vampyra. Og andre ulømskheter som ikke vil ha noe med å gjøre. Ja, det for spesielt ditt å spise dere helt, da. Ja, men det godt. Paprikapulver. Ja.
Og den skal sikkert være veldig drøy som er. Ja, ja, ha litt godt opp her. Sånn, ja. Fin farge. Sånn, supert. Og cayennepepper har vi. Hyenepepper, ja. Det litt sånn chiliblanding, vet du ikke, ja? Ja, det Men det ikke like sett som rent chili... Nei, det det ganske godt krydder, ja. Det, altså. Sånn. Salt må vi ha oppi. Salt må vi ha, og så må vi ha litt brunsukker. Det tror jeg det, skal ha. Nå har jeg lurlest litt på pakka med grillkrydder, og der står det nesten at det bare salt. Men vi lager ikke den så salt, vet du. Nei, vi skal ta samme salt, vi har så mye annet godt, vet du. Svartpepper også, og så brunsukker. Brunsukker, ja. Men tenk så mye av det, da. Men det brunsukker i grillkrydder, da? Har ikke peiling, eller? Men du lager utifra en god oppskrift som du vet smaker godt, da? Ja, her er godt. Så egentlig så det her Vesterdals grill. Jo, men det jo mye av samme elementene har i et grillkrydder, da, vet du. Oh. Uten ja, MSG og sånne ting. Ja. Aromat, som det kaltes når vi vokser opp. Sånn. Herre lukter det godt av, og det lukter grillkrydder. Det lukter fantastisk. Så, men, blir jo sånn, ikke sant? Det sunnere, det nesten ikke salt tatt opp i forhold til mengden. Har det vært et vanlig grillkrydder, så har 95% av det vært salt. Resten sannsynligvis har vært farge til fargestillstoffer, chili og noe annet oder. Sånn, koteletten. Røbben godt med deg. Fortell litt om røbb. Det også en sånn, som du sa, en amerikansk red. Brukes ofte på kylling. Ja, pakk. Ikke krydre godt på kjøttet, på en måte, sant? Men en røbb bør jo inneholde litt sukker, så det smelter inni. Ja, også, også den hvitløken vi hadde, den gjør at krydret på mange måter blir litt sånn seikt, sant? Har du nok til å... Ja, ja, det mener nok. Mm. Sånn. Men... Eller har du litt det? Jeg har litt det. Jeg skal bare ned i kjelleren og hente. Du vet at kjelleren er nede. Det var det noen som sa til meg for noen år siden. Sånn! Der ja, da var det nok. Da var det nok. Skal vi grille dem her rett på kølet. Ja, for nå skal vi sånn klassisk grilling. Ja. Men nå kommer dere inn i bildet, sant? Det jeg tenkt, så griller jeg kjapt på hver side, legger opp på stein. Skal vi hive ned løvet, ha på lokket. Og lett det får på en måte sette seg god røyksmak her. Vi snakket jo noe sånn hakka burning love at det tar fyr alt nede her da. Neida, det får noe... Ja, det vil noe vise seg det da, for sånn. Vi vil se, ja. Og hør lydene, nå setter vi i gang igjen. Sånn. Så du bare tar unna dere. Og så er jo litt sånn typisk å legge masse skjel i kjøttet og marinere det og bla bla. Og så åpne en pose med, eller en pakke med forholdsvis enkel potetsalat. Det har jeg ikke en sånn sanse for. Men det skal jo være sagt det at hvis de nå går i alle de store matvarekjedene sine kjøledisker, så bugner det over med ferdiglaget grillmat. Litt. Eller kanskje hele konseptet med den sesongen her med kort og godt er at vi tar råvaren fra en lokal bonde, så lager vi egentlig det som ligger i butikken. Vi lager det fra grunna. Og det litt viktig, så vi må ikke glemme av den gamle gode måten å lage grillmat på, for det har vi alle sammen, i hvert fall vi som har passert 29, gjort i mange år. Så her blir den der... Sommerkoteletten ikke er jeg så veldig begeistret for, men kanskje har sommerkoteletten fått en ny fan. Jeg liker å bruke, i stedet for å bruke sånn ytrefilet nakka, så en vanlig koteletten, for det blir veldig hardt det kjøttet her, for det fettet ligger liksom på utsida, og så er det veldig sånn hardt kjøtt i midten, og det er ikke noe godt. Nei. Men når du får nakke, så blir det helt annerledes, så nakkekoteletten, løp og kjøp seg. Det er det som funker. Løp og kjøp nakkekoteletter og sving fort unna sommerkoteletter. Men nå har dere lært dere oppskriften på lag ordentlig sommerkoteletter. Og se her, du! Der. Sånn. Hør den lyden, da. Der kommer dere bastu... Sånn at de sitter i bastuene med å piske sånn. Seg selv. Der, ja. Men dere må ligge litt nå, da. For det må jo bli ordentlig med røyk inne her, sant? Ja. Nå har den lugget i 5 minutter. Med bjørka i. Så nå skal den være ordentlig godt røkt, ikke sant? Super, da! Og får jeg lukt? Kjenner jeg lukta her? Her lukter bedre enn klassiske sommerkoteletter, det skal jeg love dere. Der, vet du. Åh!
Altså, I min verden, vet du, så herre fint det. Men du? Det lekkert at det ligger på, sant? Vet du, herre retten for min del. Ja, se her. Vi må ta vare på dere bjørskvastene, så bruker vi dem når vi anretter. Ja, det bare fint det. Ja. Jeg slår maissalat. Så jeg får bare maiskolba her. Helt vanlig kokte maiskolba. Kan det være fra burka, det? Ja, det funker det. Men den friske mais, de har jo sånn egen bluse på seg. Men de best når de koker den, for å grille dem, synes jeg, da. Se for deg. Det lukter godt, altså. Du, en ting jeg lurer litt på. Ungene mine og naboungene synes det veldig godt når jeg har på litt smør oppover maisen. Ja, herregud, mais og smør. Det jo en... Det går jo inn i det helsekostprogrammet ditt som du slipper snart. Det jo godt, kjempegodt. Fett med mer effekt. Ja, funker det. Det ryker godt ennå av bjørka, så det gjør ikke noe om at maisen måtte få bli med litt. Så den blir også røkt mais Sant. Med røkte svinekoteletter? Men vi kan begynne med så vi har løk og paprika sånn klar til så ja. Bare få en bolle. Hvilken farge på paprika? Kan ta rød. Du sikker på det? Ja. Vi hadde begge to stedet sammen. Og så litt rødløk. Ja. Og så en bolle. Bolle, ja. Sånn. Nei, du vil ha en... Vi tar en liten, du sa. En store. Sånn, ja. Den. Da tar vi bare... Kutte den litt sånn grovt. Dere vil jo jeg kanskje kalle fint, da. Ok. I en amatørs verden. I min verden så det grovt. Men det min verden. Ja, sant? Det jo din verden, og den... får vi jo delta i rett som det. Så det setter vi veldig pris på. Sånn. Det ser jo veldig bra ut. Godt, ja. Ser jeg? Jeg tror ofte jeg bruker rå paprika i mat, men... Hvis den veldig søt. Nå ser jeg bare godt, synes jeg. Ja. Halv rødløk, da var det. Takk. Og så kommer dere tøffe seg med å kutte fort greiene igjen. Det jo fantastisk å se på en som kan, ja. Ja, det ikke så mye tøffe seg, det går bare... Mye fortere, ja. Fortere. Jeg har gjort det, jeg har kattet meg med en sånn japansk kniv. Etter den gangen så har jeg bare kniver som unger kan bruke. Åh, det livsfarlig her. Her sånn. Er for voksne folk. Gressløk. Gressløk, vet du. Vær så god, sjef. Hjertelig. Er det noe nytt å begynne med det sjef-greiene? Får gjøre litt narr. Ja, jeg hører det, for at det gjort med litt sånn sarkasme. Ikke litt heller, men sånn på sånn ordentlige TV-programmer, sånn som sånn Gordon Ramsay, sånn der, så er det sånn, yes, sjef. Så nå har jeg tenkt å begynne med det da. Sjef. Du egentlig bare tull ut. Ja, det. Sånn, persille har vi bak her. Ja, der har du, vet du. Tok jeg en 360 rundt her, ja. Sånn, og den kan være sånn svær. Ja. Det bare deilig. Skal du noe olje, noe salt og pepper på her, eller? Ja, vi skal ta mais nå. Se her, da. Hæ? Jeg snakker sommerkoteletter, altså. Sommerkottis, altså, vil vi si. Sånn, det jo litt varmt, eller? Ja, men du har jo ikke noen følelse av hverken i fingrene eller i tuppene, du. Ja. Se her. Her må jeg ikke gjøre, altså. Her er... Skjæver han bare. Men det går kanskje an å holde et lite klede opp når du gjør det, da. Jo, det kan jo... Stikke en gaffel i, eller... Sånn her, da. Her jo veldig søtt og godt, da. Ja, det. Så det er... Mais hører liksom litt med, da. Ja, i hvert fall ungene veldig glad i dette her. Mine også. Jeg synes ikke det feil å servere sånn maiskolbe med smør og salt, altså. Nei. Det rågodt, det. Dette blir litt mer raffinert, da, når du... Når du ordner en sånn smakete med litt gode ting og sånn, sant? Se her, du. Så har vi litt sånn stor skjei bak der, tror jeg. Ja, vi har... Jeg husker det dere kjenner fra. Og den kan vi spise etterpå, sant? Den skal sikkert ha veldig mye smør på salt og... Sånn, har litt olivenolje. Ja. Og her er jo sånn olje som du får kjøtt på meny, og du får det også på kiwi. Det er virkelig mer og mer vanlig med litt fancy-smense olja. Og det er absolutt verdig selv jeg som er neandertaler på olja. Kjenner faktisk forskjellen på det her. Sitron.
Og nu har jeg begynt å lære litt om dette her. Det vel kanskje for at, å få det litt friskt, for det jo kanskje noe som litt fikk på pæra. Ja, det jo det. Det jo nok, ja. Sånn, så det blir jo... Det blir her, her kommer et jungeltrikk som vi har lært litt til her. Vi må passe på at vi ikke tar den etter kvita, for kvita bitter. Ja, den lukter jeg. Se, litt da. Yes, det rågodt. Yes, rågodt, vet du. Det fantastisk. Litt tabasco. Og tabasco, det jo når vi kjenner til nordmennene, vi har jo hatt det i mange år. Vi bruker på pizza. Men det godt her, altså. Ja. Det kan jo være litt sånn punch her, altså. Der, vet du. Sånn, svart pepper, hvis du gjør ferdig med det. Og en liten der salt på, kanskje, da. Det kan godt ha i. Og så har det en klut, du. Å få det. Da ser jeg ikke her, vær så god. Okay. Den svarte lille bollen av det? Den har jeg. Mm, jeg tok en sånn hvitløk igjen. Det helt fantastisk, altså. Sånn. Det blir jo ikke noe deling av noe dobbeltrom i kveld, altså, Erik, når jeg etter hvitløk. Der. Koteletten bare rett på et trefjøl. Har vi barbekusser, eller? Å, ja. Det jo ikke alt vi lager fra grunnen av skjøyten Lars-Erik Westerdal, men det finnes ganske mye. Amerikanere har lange, lange tradisjoner på å lage utrolig kule ting i barbecue-verden. Her er godt, vet du. Ja, så her kan du ketchup pluss. Se her. Sånn. Der passerte vi 4000 kalorier på retten her også. Sånn. Se på det her da. Har jeg kunnet tenkt meg å ha servert mine sommerkoteletter, sant? Og det her er... Så det jo litt tull, men det samtidig er litt fint, for det blir litt alvorlig av, du. Viser vi at vi har røkt det på det her, og sånt. Her det. Det blir noe ekte over det, synes jeg. Jeg stemmer ja til sommerkoteletta i år. Herre er det tøffeste jeg har sett innen sommerkottisverden. Men det viktig at du har et bra kjøtt utgangspunkt. Så kudos til Svin på skogen. Vanvittig bra kjøtt. La det begynne. Okay.